Takk, president. Den kommende helgen som ligger foran oss, da feirer Bandidos sine første 15 år i Norge. Det blir 2 store markeringer. Det blir en i Drammen, og det blir en her i Oslo. Antageligvis den største forsamling av såkalte 1%-ere i Norge på svært lang tid, kanskje den største noensinne. For oss andre så er dette en markering og en påminnelse om at det er 13 år siden, altså i 1997, at et uskyldig, tilfeldig passerende menneske ble drept av Bandidos-bomben i Drammen. Det er det sanne ansiktet til dette 1%-miljøet vi her snakker om. Og 1%-miljø, det er ifølge Kripos landets best organiserte kriminelle nettverk. Det er derfor vi er helt enige i statsrådens presisering av at når vi snakker om MC-kriminalitet og 1%-miljø, så snakker vi også om organisert kriminalitet. Et miljø som er preget av vold og trusler, hvor det er store pengesummer involvert i virksomheten, og hvor virksomheten i stadig større og økende grad er grenseløs på tvers av landegrenser, og virksomheten i Norge er økende. I sitt svar til interpellanten svarer statsråden, og det er vel kanskje statsrådet programforpliktet til, å legge vekt på tallstørrelser fra budsjettet. Men for Høyre så dreier ikke dette seg om en budsjettdebatt. Dette er en debatt vi ønsker å ta opp fordi dette er etter vårt syn et grunnleggende samfunnsproblem. For å løse problemene med organisert kriminalitet og 1%-miljø spesielt, så må vi snakke om en helt ny tilnærming og et helt annet fokus enn det som har vært tidligere. Og jeg henviser der til Høyres representantforslag som ligger til behandling i Justiskomiteen, som gir Stortinget bred anledning til å ta opp dette også på et senere tidspunkt. For oss er det altså dette et grunnleggende samfunnsproblem. Fordi det er så mange fellestrekk ved 1%-miljøet med det vi kan kalle skyggesamfunn. Et samfunn på siden av demokratiet, som vokser fram ut fra miljøer som er preget av svak identitet, som følge av at familien står svakt, at skolen ikke følger opp tett nok, at et barnevern ikke er tilstedeværende nok, at det er et system som gjør at man blir rotløs, som igjen fører til at mange, og det i dette tilfellet kun ungdom, altså gutter, oppsøker miljøer hvor heder og ære står i sentrum, for det skaper identitet. Og da har vi lang erfaring og mye forskning som viser at det er første skrittet på veien til et miljø hvor volden og frykten brukes som virkemiddel. Først utad for å skape arbeidsro, men også etter hvert innad for å skape lojalitet. Og neste skritt på denne sirkelen, i denne utviklingen, er at miljøet blir mannsdominert. Og jeg kan nevne at MC-klubben Outlaws, som er den klubben som i øyeblikket kanskje er mest i vekst, heller ikke der kan kvinner være medlem. Den høyeste status en kvinne kan ha i MC-klubben Outlaws er som klubbens eiendom, klubbens property. Dette blir en sirkel hvor man altså får et skyggesamfunn som utvikler seg på siden av demokratiet. 1%-miljøet har alle kjennetegn på denne onde sirkelen. Derfor er dette et samfunnsproblem, derfor må dette løftes opp, og synliggjøres selvfølgelig i budsjetter, men også i vår tilnærming for å løse dette. Fordi vi ser at dette miljøet også vokser seg inn i legitim forretningsvirksomhet, som en del og en ledd av hvitvaskningsmekanismene, og som en del av å flytte dette virksomheten fra gata inn i kontorene. Jeg og vi fra Høyre synes det er prisverdig at statsråden er tydelig på dette. Vi ser frem til at vi får en bred debatt både i forbindelse med Høyres forslag og i forbindelse med den bebudede stortingsmeldingen.
Og vi ønsker, og jeg gjentar det også her ved denne anledningen, et bredt politisk samarbeid, fordi dette er et viktig samfunnsproblem som jeg håper et samlet storting kan møte aktivt og offensivt i tiden som kommer.